Ja, og vi får ta en oppsummering av de viktigste nyhetene i kveld. Formannen i bedriftsforsamlingen i Statoil, Per Magnar Arnstad, kritiserer at Riksrevisjonen ikke slo alarm tidligere under granskingen av Mongstad-saken. Riksrevisor Petter Furberg avviser kritikken. Fra Fornebu er 19 ruter innstilt i dag på grunn av gå-sakte-aksjonen i SAS. Aksjonen blir antagelig ytterligere opptrappet opp i morgen. Halvparten av alle akuttinnleggelser på sykehus i helgene skyldes alkoholbruk og vold i forbindelse med fyll. Til enhver tid er en fjerdedel av alle sykehussengene belagt med pasienter som direkte eller indirekte har alkoholskader, sier en overlege ved sentralsykehuset i Akershus. Og Ingrid Kristiansen er blitt verdensmester i gateløp i Monaco, nesten 2 minutter foran nærmeste konkurrent. Men før vi gir oss helt her fra Studio 5 denne gangen, skal vi ta med oss sportshelgens første verdensrekord. Den ble satt på Hønefoss i dag i disiplinen korsang. Da koret ved Statens lærerhøgskole i handels- og kontorfag, som det heter, lot siste tone lyde klokken 13 i dag, hadde sangen pågått uavbrutt siden mandag klokken 13. Vi tar med noen toner fra den spennende innspurten. Vi er inne i vårt siste minutt nå.